Hvem er det du har hentet i dag, Torge? I dag hadde Pål Kirkvold spiss, norsk spiss, som sikkert flere har kjensel fra, fra tidligere elitseriekamper. Og, ja, han kommer på en kort kontrakt ut året i første omgang, kommer fra Hobro. Er en, jeg vil kalle det litt sånn kraftspiss, har jeg slegget av venstrebein, så, som vi håper å få, få varmt under oppholdet i Stabæk her. Og så, ja, så vi har hentet han inn på grunn av at, på lik linje med de andre gutta som har kommet inn nå, at det er en god karakter, går inn i garderoben på en god måte, hardt arbeidende og også vært villig. Og synes det er moro å komme inn i det prosjektet som vi har nå, med å både skulle overleve og klatre på tabellen. Og da håper jeg at Pål kan bli en viktig brikke utover høsten. Hva vet du om den fysiske formen hans? Du har jo sett den på en trening nå, til og med. Fysiske formen er, ifølge han selv i hvert fall, bedre enn noensinne. Og det er bra. Men han ser fit ut. Han spilte jo kamp forrige her for Hobro, før han terminerte avtalen og kom hit. Så han har sittet i karantene noen dager, og derfor han ikke har vært med tidligere. Men han er jo ikke spilleklar før søndag uansett. Så får vi se om det er mulig å få til at han er spilleklar på søndag, men alt er i orden med papir og sånn, men vinduet åpner jo, og det er en internasjonal, blir en internasjonal overgang. Så vi gjør alt vi kan for å få så vidt alle tre, både Pål og Kasper, klare til søndagens kamp mot Ulkisa. Ja. Hva slags avtale har du signert den på? Som sagt, det er ut året i første omgang, og det er ikke så mye å si om den egentlig, bortsett fra at vi vet mye om Pål, og at Jo har gått god for han på alle mulige måter. Jo påstår at han skårer når de spiller på samme lag, av en eller annen merkelig grunn, men han gjorde det i Sandefjord. Da bøtta Pål inn skåringer, og det samme skjedde i Hobro, så vi får se om Jo får rett denne gangen også.